Vi har ulike grupper, og de vi sjøl tilhører, enten frivillig eller ikke, kaller vi gjerne for inn-grupper. Så finnes det grupper som vi ikke tilhører i det hele tatt, såkalte ut-grupper. Dvs. Si de andre. Det finnes også referansegrupper, som er grupper vi sammenligner oss med, og som vi prøver å følge reglene til. Vi mennesker er sosiale vesener, og det er viktig for oss å føle tilhørighet med andre. De fleste gruppene vi tilhører, påvirker oss på en eller annen måte. Gruppepress kommer av et ønske om at gruppa skal like deg, og at du passer inn. Gruppepress kan være både positivt og negativt. Dersom du føler at gruppa støtter deg og uttrykker oppmuntring, er det positivt. Men om du føler press til å gjøre ting du ikke har lyst til, og som du føler er galt, så er det negativt. Vi har alle verdier som vi styrer etter i livet. Og kjerneverdiene våre forteller oss om hva vi mener er rett og galt. De fleste av oss er preget av egen oppvekst og miljøet rundt oss. Da vi var barn, tok foreldrene våre valg for oss, og det kan være tøft å plutselig skulle ta vanskelige valg på egen hånd. Prøv å tenke på hva som er viktig for deg, og hvorfor det er viktig. Selv om du burde lese til en prøve, så kan det være vanskelig å si nei til spill med venner. Vi blir heile tida utsatt for vanskelige valg og gruppepress. Beste måten å stå imot negativt gruppepress på, er å være forberedt.